Ja, men det er mest for at jeg liker ikke følelsen av det metallet mot tennene mine. God morgen. Klokka kvart over 11, og jeg drar fra jobben. Jeg har gått med håret sånn her på jobben i dag, folkens. Og jeg vet at det kanskje virker som en veldig sånn bagatell ting, men jeg har ikke noe problem med å gå med oppsatt hår til hverdags, liksom, og på videoer, og liksom, det gjør meg ingenting. Før så kunne jeg ikke det heller. Hvis dere går tilbake og ser på videoen vår først, så hadde jeg aldri satt opp håret, ikke sånn alltid hestal i hvert fall, sånn stramt bakover. Det var liksom fordi at jeg syntes ikke at jeg kledde det noe særlig. Jeg hadde ikke lyst til å ha alt håret bort fra ansiktet. Men så begynte jeg å drite i det, for å si det sånn. Og nå kan jeg gjøre det hele tiden, det er ikke noen fall i. Men jeg har vært veldig sånn at jeg har ikke gjort det på jobb før, fordi at jeg spør meg ikke hvorfor. Og så satte jeg opp håret sånn, for jeg hadde egentlig tenkt å gå med litt, altså dere ser jo det at jeg satt opp sånn litt her, så jeg hadde egentlig tenkt å gå med litt opp foran, og så resten ned på jobben i dag. Men så satte jeg opp håret mens jeg drev og ordnet meg til morgendag. Så satte jeg det i en hestehale til, og glemte det på en måte. Men jeg merker jo det at det har vært veldig deilig å gå med håret sånn i dag på jobb, fordi at jeg har vært i frukta, og da blir man litt varm. Så skal dere over, eller? Det skal dere. Nei, så det har vært veldig deilig egentlig å gå sånn her på håret. I dag, jeg gleder meg så utrolig. I dag så er det en kollega som gifter seg. Hun er barndomsvenninne av søsteren til Petter. Så Petter kjenner hun fra gammelt av han også. Og jeg har blitt kjent med henne nå etter at hun begynte å jobbe opp hos oss. Ja, det er noen år siden nå, det nå da. Men hun gifter seg i dag, og det er så utrolig koselig. Og jeg og Petter har tenkt å dra ned i Moss kirke og se på vielsen etterpå. Den begynner klokka 2, så jeg tenker vi bør være i byen til 1:30. Men jeg gleder meg så utrolig mye. Og bryllup er det en ting som, altså nå er jeg sånn lettrørt uansett da. Så jeg snufser og griner og mye rart. Men er det en ting som virkelig får meg rørt, så er det bryllup. Sånn at jeg antar at jeg kommer til å grine en skvett. Men det gjør ikke noe. Så det er bare hyggelig det, å bli rørt. Jeg snakket med hun som skal ordne neglene mine til bryllupet. Snakket jeg litt med i går, fordi hun setter også på vipper. Nå snakker jeg om rørt. Merker dere hvordan jeg hopper mellom temaet og sånt, men uansett. Hun setter også på vipper, eller partyvipper som hun kaller det. Jeg kan godt ta noen partyvipper. Sånn at jeg skal faktisk sette på vipper før bryllupet. Fordi at jeg spurte henne da, hvordan er det hvis man blir rørt og gråter? Men det gikk fint, så da skal jeg gjøre det, for da slipper jeg å tenke på mascara. Nå så det ut som jeg vinket til henne der. Ja, da slipper jeg å tenke på mascara på bryllupet, så det er veldig deilig. Så jeg og Petter kom på det i går, at i går så var det jo faktisk akkurat 3 måneder til vi gifta oss. Så nå i helgen så skal vi sette oss ned og skrive opp en liste over ting vi mangler. Altså liksom, hva er det vi, sånn som at vi må få bestilt kaka, Petter må bestille brudebuketten, og knapphulsblomstene som pappaen hans og han skal ha. Jeg tenkte at Jeanette og Pia skulle få sånne liksom blomsterkranser rundt armen, så de må bestilles. Så det må vi finne ut da nå i helgen. Men det kommer til å gå veldig fint. Så nå skal jeg gå inn, og så skal jeg spise frokost. God morgen! Jeg har tatt det litt med ro på morgenen i dag, men jeg har egentlig ganske mye jeg skal få gjort i dag. Jeg må få redigert ferdig podcasten. Jeg hadde egentlig tenkt å gjøre det i går,
Men fikk jeg gjort det? Nei. Fordi jeg ble sittende og se på hele sesong 1 av The 100 på Netflix, og nå er jeg ganske hekta, så jeg må virkelig konsentrere meg for ikke å sette meg ned og begynne å se på sesong 2, for jeg har nødt til å gjøre ferdig podcasten først, og så får jeg heller se om jeg kan belønne meg selv med et par episoder etterpå. Jeg må også ta og bare få rydda litt grann her, siden vi får besøk i morgen, men først og fremst så skal jeg lage meg frokost, for nå er jeg skikkelig sulten. Da var frokosten ferdig. Jeg har to skiver bacon som jeg bare delt i to, så derfor så ligger det fire biter. Et rundstykke med eggerøra på, og så har jeg gjort i stand en kopp med isbiter og kaldt vann. Og så drikker jeg av favorittkoppen min, som er lama-koppen som vi fikk av Ingrid og Anine når de var her og hadde filmet dokumentaren. Da er jeg klar til å se på kollegaen min gifte seg. Jeg har på meg den kjolen her fra Hennes & Mauritz. Med noen beige sandaler, er det det man kaller det her? Vi kaller det for beige sandaler. Det som er veldig dumt er at den slutter akkurat på et myggestikk, så jeg kommer jo til å klø meg hjel. Men man må lide for skjønnheten, som man sier. Kanskje jeg må ta på meg noe annet, bare for at ikke jeg skal sitte og irritere meg over kløinga i kirken. Det blir de skoene her i stedet, fordi de treffer ikke akkurat der jeg har myggestikk. Men det er veldig behagelig å gå i de her også, så det er ikke noe problem. Men da var jeg ikke like fancy som jeg hadde lyst til å være. Sitter og redigerer podcasten. Jeg har bestemt meg for vi måtte jo spille inn podcasten i mange omganger denne uka, fordi det har vært litt sånn byggarbeid på huset tvers over gata, så det bråka så fælt. Så podcasten er vel fire deler til sammen eller noe sånt nå, så det jeg har bestemt meg for er at jeg skal nå redigere ferdig den første delen som jeg har å redigere. Så skal jeg se på en episode av The 100, og så skal jeg redigere neste del, og så kan jeg se på en episode av The 100, så jeg får dele det opp litt, tror jeg, at er den beste måten å gjøre det på. For da slipper jeg å sitte i ett med podcasten, for det blir litt kjedelig å høre på sin egen stemme så lenge av gangen, og så får jeg sett videre på The 100, fordi sesong 1 endte jo veldig spennende. Da er vi hjemme, og det var så utrolig fint, og jeg gråter, og jeg begynte å grine så fort liksom inngangsmarsjen begynte. Vi hadde ikke sett bruden engang, og jeg bare og så jeg opp på brudgommen, og så ble han rørt i det bruden kom inn, og jeg bare og da begynner jeg bare å gråte. Det var så fint og flott, og så fikk jeg gitt henne en god klem etterpå og gratulert dem begge to, og så det var så koselig. Så nå håper jeg de koser seg resten av dagen, fordi jeg tror de var ganske nervøse begge to før hvilsen, så nå kan de liksom senke skuldrene litt og bare slappe av. Og det synes jeg er bra. Nå skal vi være innom en ny, altså jobben på vei hjem, for vi skulle kjøpe middag. Fordi vi hadde egentlig planer om én ting i dag, og så har vi glemt å ta det opp, og så fikk vi plutselig lyst til å grille. Så da dro vi innom og kjøpte hamburgere på 30% på grunn av dato. Så det ble bra. Men vi skal ha pølser til lunsj, så Petter driver og fyrer opp grillen nå. Så nå kommer regn nå, faktisk. Så de rakk akkurat å bli ferdig og gifte seg sånn før regnet kom. Så det var veldig bra. Ferdig med første delen som jeg skulle redigere av podcasten, så nå skal jeg se på en episode av The 100, men jeg fant ut at jeg ville ta meg en liten snacks. For det første så er det så sykt varmt her.
til og med når jeg har om vindu. Så jeg hadde lyst på litt is, og så satt jeg sånn, åh, nå fikk jeg skikkelig lyst på is. Og så kom jeg på den gode nyheten om at Guro hadde jo kjøpt med seg is her om dagen som vi aldri spiste. Så jeg har is i fryseren som jeg kan spise. Yes! Og det beste er jo det at det er lollipop-is. Er det andre enn meg som er litt sånn rare på det, for jeg liker ikke lollipop på pinne. Men jeg elsker den som kom i sånn 3 liter eller 2 liter eller hva det her er for noe versjon. Den synes jeg er kjempegod. Spiser isen av Le Creuset-bollen min. Og så skal jeg ta meg litt mer å drikke. Jeg har mer bacon igjen som jeg kan ta til lunsj i dag. Men jeg skal ta meg litt mer å drikke. Nå har jeg tenkt å ta litt Pepsi Max. Se om jeg skal ha isbiter oppi, for jeg må ha kald drikke. Jeg prøver å være litt flink til det å ikke drikke brus før ut på dagen. Så jeg har satt meg liksom sånn at før klokka 1 så skal jeg drikke vann, og så kan jeg ta meg brus etter 1. Se om det funker til å prøve å få i meg, for det første får jeg meg mer vann. Nå om sommeren så er jeg ganske flink til å drikke vann, men jeg tenkte jeg skulle prøve å få i meg enda mer vann. Og så kutter det også da litt ned på mengde brus jeg drikker i løpet av en dag. Jeg har også blitt veldig glad i det glass-sugerøret her. Jeg synes nesten det er mer behagelig å drikke av glass enn de metall-sugerøret, men det er mest fordi jeg liker ikke følelsen av det metallet mot tennene mine. Men jeg har bare ett glass-sugerør, så jeg bruker de metall også. Men hvis jeg skal si hva jeg foretrekker, så foretrekker jeg kanskje glass. Da holder vi på å lage oss middag. De bakepotetene står nede der. Jeg driver også å tygge på D-vitaminer. Tok dem i munnen akkurat til det jeg skulle begynne å vlogge. Det var vitaminene. Kanskje hilse på naboen jeg bare hadde med å snakke med. Veldig morsomt fordi det var en dame som gikk utenfor høysa som sa et annet. Og både jeg og Petter stoppet opp fordi vi hørte skikkelig ut som Pia. Så vi bare, er Pia her? Men det var det ikke. Det var bare naboen. Her har vi full oppvartning til middag. Kjøpte angusburgere på jobben i sted. Litt tomat. Sånn brioche. Eller hva som man sier det. Hamburgerbrød. Hjemmelagd kryddesmør. Salat. Og stesj. Silje Jeanette har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og vi skal hilse fra lillesøstra di. Klokka har blitt 11, og jeg tror jeg tar kvelden nå. Nå skal jeg bare få lastet opp podcasten og gjort det siste lille greiene rundt her. Og så er jeg klar til å gå og legge meg, så jeg er klar til i morgen. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin lørdag, og så snakkes vi. Gode nyheter, folkens. Elementary sesong 7 er lagt ut på Sumo. Tilfeldigvis i sted så gikk jeg inn og sjekket, og da lå de 2 første episodene i sesong 7 lå der. De 2 neste blir lagt ut fredag og lørdag neste uke. Så yay! Vi har fortsatt Elementary å se på. Og så har vi også sett på første episoden av Titans i dag, fordi Pia skryter veldig av den serien, så vi tenkte at vi skulle gi det en sjanse. Jeg er ikke helt hooked enda, men har bare sett 1 episode. Så jeg får gi den litt til, før jeg på en måte sier at det her ikke er noe for meg. Fordi det virker som en veldig bra serie. Så det er bra. Silje Jeanette har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Nå skal jeg begynne å redigere vloggen. Jeg skal ikke opp tidlig i morgen, men jeg skal være hos Pia klokka 11. Fordi i morgen så skal jeg jo ha prøvetime på bryllupssminka. Så de kommer hjem til Pia. Jeg er veldig spent, altså. Mest er jeg spent på om foundationen jeg kjøpte matcher meg. Hvis ikke, så får hun det helt sikkert å funke. Det er jo bare testen nå likevel, så ja, ja. Yes, men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.